det som er litt skummelt, da, fordi jeg, noen ganger så kan jeg grue meg så mye at jeg ikke vil gå. Men jeg må liksom hele tiden minne meg selv på at jeg gjør dette her fordi det er gøy, da. Det skjer veldig mye i huet når det startskuddet går, holdt jeg på å si, eller når den klokka starter å tikke, da. Og så kommer jeg inn på standplass, da. Og det er ofte det er jo der det gjelder, for meg i hvert fall. Jeg legger merke til at jeg sliter veldig med å finne ut av å gjøre feil, for alt skal gå, eller alt går veldig fort. Og for meg så skal alt gå så fort, for jeg blir så grusomt ivrig. Men det er liksom det å holde roen da, og være kald i huet. Det var det å få til det da. Det er jo ikke lett det når, hvis det er en feltstart og det koker i huet liksom. Jeg heter Kristina Bergman, jeg kommer fra Drangedal, driver med skiskyting, er 17 år gammel og går på skole i Bø. Det spesielle med skiskyting da, og som gjør det så interessant, er vel på grunn av at du kombinerer de to idrettene da. Det å skyte og det å gå på ski. Og for å kunne prestere den idretten så må du jo kunne begge deler. Det holder liksom ikke bare være god på ski eller bare god på skyte liksom. Det er det som gjør det så moro da, og så spennende. Kom igjen, Sivert, det er en kjempeløp! Nå må vi bare jobbe! Nå må vi henge her! Sivert, kom igjen! Ja. Det har vel begynt å lukte litt rann på stjernespillere i 1920-klassen også. Det vi sendte av gårde Mathias Grede. Men det kommer jo så klart an på om det er normal, eller om det er en sprint det skal gå, eller fellesstart for den saks skyld. På måten jeg legger opp rennet da. For taktikk er jo viktig, men det er jo liksom ikke så veldig essensielt i skiskyting. Det er i hvert fall ikke noe jeg tenker så veldig mye på da. Når det gjelder langrennet i skiskyting, så ligger fokuset på teknikk. Og for jeg vet at når jeg går godt teknisk, så går det fort. Det er så mye som kan skje da. Alt kan bli snudd på huet etter en uheldig skyting liksom. Så du kan på en måte ikke, jeg kan i hvert fall ikke lage en plan. Altså, når jeg kommer på samme plass, så tenker jeg ikke mye over hva jeg gjør, for alt går jo på automatikk, for vi har jo trent oss liksom til dette da. Så det er jo liksom en egen motor som går. Så altså, akkurat på den delen der så stresser jeg ikke. Og jeg stresser heller ikke under skytinga, føler jeg. Men det er jo sånne små marginer da, og sånne små detaljer du gjør feil. Og så, som har så utrolig mye å si da, for resultatet. Men det er jo bare en fordel å være klar over det da. Men så klart, altså, det er noen ganger jeg gleder meg til det nå da, men ofte så gleder jeg meg mer til kanskje skytinga den dagen, eller kanskje langrenn den dagen. Men det er også det som gjør skiskytinga spesielt da, og moro. Fordi det er flere ting du må konsentrere deg om, og hvis du ikke presterer bra på standplass den dagen, så har du kanskje gjort et sjukt bra løp, da. Og da kan du i hvert fall feire det. Det kommer hun, ja. Du var bakmo på vei mot mål, og beste tid, klarer du det? Ja da, den er beste tid. Du har noe å forbedre deg på, men du har også liksom... Det er noe du i hvert fall har klart å gjennomføre bra, da.
så då blir det ju då blir det liksom inte ett skikkelig nederlag. 24 kommer här I lyn strax och är uppe alltså upp till du var bara på 49 sekunder. Jag syns jag är ganska flink på att tillpassa mig liksom hållt upp sig omgivelsen då. För mig. Det att komma så ut och bara få frisk luft och ta en skitur på morgonen eller joggtur eller något. Det är väldigt deilig. Starta med I bunn og grunn I barnehagen för men jag gick väldigt mycket på ski. Så det var liksom där jag fick på något intresse. Det var där jag startade att intressera mig för ski då. Och så efter vart så fann jag ut att jag ville pröva mig på skidning och då kombinera det. För på den tiden så var det ju väldigt många som drev med skidning så det var ju allerede ett gott miljö I Drangedal. Så jag startade så fort som möjligt och då var jag tror jag var 8 år. Hei, Kristina. Det går fint. Gå kontrollert nå. Kom igjen nå. Foss Kristina Bergman, Drangedal IL, lag 1. Så Drangedal jo ikke akkurat den største bygda, men jo ikke lite heller. Så vi har jo klart å utvikle et veldig bra miljø. Det liksom takket være det gode miljøet da. At interessa har vært så stor. Treningsperioden min, den varer I grunn hele året borte fra en måned, og det april. For det liksom offisiell off-season da. Spesielt boksing synes jeg veldig artig da. Det tar veldig mye på overkropp, mye mer enn folk egentlig tror, og det en veldig intens idrett. Det går faktisk mye på utholdenhet, og det hadde ikke jeg trodd før jeg begynte med det. For du må liksom hele tiden jobbe da. Jobbe flott nå, Kristina. Roe ned. Godt inn til skyting. Roe ned. Å trene alene kan være grusende kjedelig, men på noen dager det jo egentlig veldig deilig, fordi du har liksom hele skogen for deg selv. Da. Og du har løypa for deg. Du kan for eksempel ha løypa for deg selv. Du kan ha stadion for deg selv. Det jo veldig tilfredsstillende, sånn på seg, og det gjør opplevelsene mye mer personlig, da. Hvis det for eksempel fint vær, så har jeg ikke noe problem med å stikke ut på trening. Da, jeg synes det veldig motiverende, at det for eksempel skiforhold og blå himmel og stor sol, da er det gøy å gå ut på ski.
Altså, inspirasjon henter jeg egentlig fra litt overalt. Jeg har, altså, jeg har liksom ikke noe spesielt forbilde, for jeg plukker liksom egenskaper og tar opp liksom ting fra så mange. Spesielt familie har betydd uendelig mye. Det venner også, da, så klart, men uten familien så hadde jeg jo aldri kunnet drive med dette. For altså, jeg har ikke akkurat valgt den billigste idretten, for det er jo veldig mye utstyr som må til for å kunne prestere og i det hele tatt kunne drive med dette. Så, nei, pappa og mamma har virkelig stått på de... Det er på grunn av de da, at jeg fortsatt driver med dette og sånn. Målet mitt, det er jeg enda egentlig ikke sikker på. Jeg har en drøm da, om å nå juniorlandslaget. Men jeg prøver å liksom ta ett år av gangen og liksom se utviklingen da, og bare kunne på en måte se realiteten i det jeg gjør og får til da. For jeg vet jo enda ikke hvor jeg vil bli, og det er mange som sier at du ikke skal vete det nå heller. Jeg kunne tenkt på å leve som skiskytter, det kunne jeg. Hva jeg kan gjøre for å nå målet, det er jo opp til meg for det første. Da. Jeg tenker at så lenge du har motivasjon, så lenge du har vilje, og så lenge du har trua, så kan du bli akkurat hva du vil. Og det kommer bare an på deg selv. Da.